Blitt dårlig med dørbilde. Oi! Ja, dette var etter jeg lover godt. Og det passer for så vidt fint, for nå må jeg skikkelig drite. Så jeg må ta en pause der. Det får så bare være. We meet again, Minecraft. Man må begynne med å lage litt av de tingene man trenger. Ah, gimme that woodsucker. Yeah! Punch and some wood. Tar opp den, og så tar vi opp den her. Vi må være dritraske. Gimme that woodsucker. Yeah, yeah! Sucker that wood, yeah! Da skal jeg bare lage denne startskista først. Yeah, yeah, yeah! Da er det Bloodborne-tid for Svensen. Men ja, dette er jo ikke et spill jeg ikke har spilt før. Tvert imot, spilt ganske mye. Skal vi se her, jeg har aldri spilt det før, så det blir utrolig spennende å se. Åh, den døra var ikke veldig lett å få opp. Største utfordringen her er rett og slett å ikke bruke Bloodbirds, uten tvil også. Og selv om det var ikke store regler, så sa jeg til de andre at de kunne ta han her. Hvis det gikk kjapt liksom, så vi kan prøve. Hold oss. Jeg kan jo prøve oss på tak. Jeg vet ikke om jeg skal drepe han her, jeg. Jeg vil ha alt. Sånn skal jeg bare la deg. He did. Og da har jeg bare en regel. Er det en palme, så er det ikke Norge. Ja, hvor er vi her da? Hvor i svarte? Jeg litt og ser jo litt. Er det en palme, da er det en palme. Du kan ikke bevege deg. Kan jeg altså ikke? Det er noen vegetasjoner som gjør meg litt forvirret, altså, fordi dette her kan liksom være type Spania. Da er det tid for den duellen jeg har desidert minst selvtillit på. Dette er en gate. Da er jeg klar for portal. Vi bruker så få portaler som mulig. Dette er spennende. Men kan jeg bare... Yes? Alright! Da er det Svenis sin tur til du som shenanigans med portals. Dette er første gangen jeg spiller portal, og let's begin. Svenis, vi må bare gjøre så godt vi kan. Og tenke, ikke tid, men tenke portaler. Her er det bare å gjøre sånn. Kommer vi opp på den andre siden. Og så gjør vi sånn. Så løser vi den første. Så det var to portaler. Så her er vi på den. Der. Ok. Det er en computerspiller, så kanskje jeg kan lære litt av computeren. Hvis de er gode. Ja, se her, ikke sant? Begynner med nesten, altså det er to seksere. Og han fikk en straight at du med en gang. Sjanse på første kast. Ikke bra, computer. Han fikk jatsi på det første. What? Jeg håper virkelig ikke at den personen her gjør det bedre av meg. Ok, to. Jeg har en liten sight. Yes. Hello, Charlotte. Hallo. Er du klar for å dømme noen bilder? Yeah! Alright. Og det er en skikkelig god idé forresten. Det er veldig bra å finne på, altså. Å, tusen takk. Var det din idé? Ja, det var min idé. Å, du er så flink. It's a race. Vi løper. Heldigvis er det biler allerede her borte. Gow! Det eneste er å prøve å få tak i en bil, så forhåpentligvis brummer litt sånn ordentlig. Skal jeg prøve ikke drepe stakkars damen som kjører? You're the lucky passenger of the day! Ring sheriffen nå. Gå ut av bilen! Jeg vil ha den rød! Gi meg bilen din, tusen takk. Så langt? Vil jeg se at det går bra! Haker, jeg visste du var der. Oi, oi, oi! Faen, jeg glemt. Ta vi det rolig. En og en. Sånn, ja. Så kommer du og... Kom i dag, ja. En, to, tre. Vet ikke om vi skal begynne å leke med han? Nei, han var bare så sterk, han. Det var kanskje dumt. Det var veldig dumt. Og så der, ikke sant? Når den kommer ut sånn. Det tror jeg er riktig. Blir ikke det riktig? Går den fram og tilbake sånn, da, skal du se? Ja, den gjør det. Yes! Ok, jeg går ut der, og så må jeg ned sånn, ok. Sånn, og så... Nei! Tenk hvis noen datt ned den der gjør meg her, da. Det hadde jo vært supert for min del. Shake, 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 og hoa! Shake, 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 wow! For neste tema, det tror jeg du kommer til å like, er da... Det er jo den cavern her, da. Jeg kunne jo bare hoppe rett ned der og truffe vatten, liksom, men jeg tør ikke. Det er helt sikkert noen som har gjort det. It's some kind of creature. Her er det skilt. Hvilket du?
Dubai. What area? Der er det, vet du. Der er snuten. Det passet veldig dårlig at politiet sto der og følte med. Det så jo ikke jeg. Fuck it, ok, men da kjører vi, og så håper vi at det går greit. Skal vi opp der? Ok, da skal vi opp her. Dette her går knallbra så langt. Men det at jeg ikke ser hvor godt de andre gjør, er sykt stressende den konkurransen her, men jeg må bare holde øya på veien. Hvor skrur jeg radioen? You didn't see a thing, oi. Der, ja. Pokker også. Dette er typisk en sånn risk-reward-situasjon. Gå ut av bilen! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Så de lydene. Wow! Du kan ikke gi sånn, politimann! Å, slutt med der. Kom igjen nå, musikboks! Oh my god. Nei, jeg klarer ikke det. Klarer ikke det. Et skudd igjen. Shit. Fuck. Oh, shit, man! Dette her er ny. Dette er... granite, ja. Cool. Ok, vi må starte opp, for nå begynner ting å... Diamond! Der har vi diamanten, vet du. Ok, greit. Nice. Nei. Ok. Kjekke grunner til at jeg er tom for sticks, da. To the finish line. Go. Ok, er du klar for bilde nummer Hva i... vær så god. Skal vi se, Canadian Tire? Ok, greit, denne er jo i boks. Canadian Tire, ja. Ja, vi får noe endelig håp at det er Canada, men... Canadian Tire? Jeg tror vi er i Canada. Jeg tror kanskje vi er i Canada. Canadian Tire. Kom igjen nå. Jeg har to seksere. Kom igjen. Vær så snill. La meg få den døren. Jeg har den. Yes, jeg er klart. Bonusen. 3-5 nå. Da får vi Yoshi. Kom igjen nå. Gi meg litt mer. En til nå. Kom igjen. En til. Ja! Jeg skal ikke ta den på 4 of a kind. Det kan du glemme. Den skal jeg på 6s. Tok jeg livet ditt nå? Det var i så fall ikke meningen, hvis det... Stjer bil. Dyttet han. Vi har begynt... the craziness. Litt en dårlig idé. Dette er en så dårlig idé! Det som er største utfordringen med akkurat nå, er at jeg ikke vet hvordan det ser ut oppe på det fjellet. Her kan jeg kjøre! Har jeg bestemt meg for. Ok, nå har vi litt fart. Dette er kjempebra. Nei! Oi. Nei, hitchhikers. Hallo, flytter du. Nei, og jeg som skulle være snill. Nei. Jeg nekter. No. Nei. Hvorfor hopper du ut? Bilene kjører på venstre side av veien. Dette er et bra hint. Her er det jo ingen hint. Dette er bare en gate. Nei, nå wastet jeg en portal. Fader og tid. Alright, Charlotte. Ja. Er du klar for den siste kategorien? Eller det siste temaet? Ja, veldig klar. Ok, for nå skal ikke jeg overhype det her eller noe sånt. Nei. Men det er jo kanskje det viktigste temaet i hele konkurransen. For det er... Nå kommer det. Jeg sier det altså. Det siste temaet for fotokonkurransen er... Da... Så klart... Se på den shotten der. Åh! Dette er litt kjedelig, men nå er jeg desperat. Det er gøy nå hvis det første som skjer er at jeg finner det. Så sint! I'm not gonna go quietly into the darkness, and neither are you. Fy fader, det sneier av hemsene. God fucking dammit! Siste knekk. Siste metrene. Kom igjen.
Litt til, litt til, litt til. Sånn. Den fin, den fin, den fin, den fin. Opp hit, opp hit, opp and over. Der er her er det folk. Der var jeg fremme. Vi bare kjører opp her. Nei, gå av. Hva skjedde der? Det var en liten teleport. Oi, og der er vi ferdig. Ok, this is it. Oh my god, this is it. Vi er i mål, folkens. We made it. Kom igjen, kom igjen, kom! Flytte, flytte, dama! Sånn, ut av bilen, ut av bilen, ut av bilen! Kom, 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 kom! Der er vi på toppen. Hell yeah! Ta den der, og fy sjøl! Åh, så godt å bæsje! Skal vi se. Når naturen kaller, så kaller naturen, som vi sier. Skal vi se, jeg lurer på om vi prøver å lage den...